Jordas klima har alltid vært i endring. Endringene vi nå observerer er større og raskere enn hva forholdene skulle tilsi. Dagens klimaendringer skyldes ikke naturlig variasjon som solaktivitet eller jordas bane, men er et resultat av en forsterket drivhuseffekt skapt av menneskelige aktiviteter og utslipp av klimagasser. Menneskelige aktiviteter påvirker altså det globale klimaet. Fordi klimaendringer er en global utfordring som berører oss alle, og omfanget og konsekvensene av den globale oppvarmingen fortsatt ikke er fullt ut kjent, er dette på mange måter et utfordrende tema. Politikere og andre som er opptatt av klima trenger derfor en objektiv kilde til informasjon om årsaker, konsekvenser og mulige tiltak på dette feltet. I 1988 gikk derfor Verdens meteorologiorganisasjon og FNs miljøprogram sammen om å etablere FNs klimapanel. Alle land som enten er medlemmer i Verdens meteorologiorganisasjon eller FN kan være med i klimapanelet. I 2010 hadde klimapanelet 194 medlemsnasjoner. Klimapanelet holder møte 1-2 ganger i året, hvor en delegasjon med representanter av myndigheter og eksperter fra ulike fagmiljøer i hvert av medlemslandene møtes. Representantene sitter da sammen og vurderer og lager sammendrag av den nyeste klimaforskningen. All faglig relevant litteratur som tilfredsstiller vanlige krav til dokumentasjon i vitenskapelig publisering skal være med i materialet som skal vurderes. Vurderingen av forskningsresultatene skal være objektivt og politisk nøytralt. FNs klimapanel består av tre ulike arbeidsgrupper som har hvert sitt fokusområde. Gruppe nummer 1 vurderer klimasystemet og endringer i klimaet. Gruppe nummer 2 vurderer naturlige systemers sårbarhet, konsekvenser av klimaendringene og våre muligheter for tilpassing. Gruppe nummer 3 vurderer tiltak for å redusere klimaendringer og utslipp. FNs klimapanel driver ingen egen forskning eller overvåkning av klimarelevante parametre. Allikevel er det tusener av forskere og vitenskapsmenn fra ulike fagfelt fra hele verden som er involvert og bidrar i klimapanelets arbeid. Cirka hvert femte år kommer klimapanelet med en hovedrapport som redegjør for klodens klimatilstand. Den første hovedrapporten kom i 1990. Den andre kom i 1995, tredje i 2001 og den fjerde i 2007. Hovedrapporten består av de tre delrapportene, i tillegg til en synteserapport som oppsummerer hovedfunnene fra de tre arbeidsgruppene og setter disse i sammenheng med hverandre. Et viktig formål med rapportene er å få et bredt og komplett bilde av fagfeltet. Samtidig skal resultatene kommuniseres på en måte som er forståelig for beslutningstakere og for andre som er opptatt av klima. Tekstene i sammendragene gjennomgås linje for linje og godkjennes i et plenumsmøte i klimapanelet. FNs klimapanels hovedrapport er ansett som det viktigste faglige grunnlaget for den internasjonale klimapolitikken. Arbeidet med klimapanelets femte hovedrapport forventes å være ferdig i løpet av 2013 og 2014.